Hjärtlig välkommen till officiell öppning. Ja, officiell öppning av denna flaskautomaten. Plantautomaten som jag håller på att säga akkurat nu. Ja. Här är det nya lotteriet. Ja, kan jag sluta tippa lotto? Här är det bara att panta här istället. Ja. Alltså det var på sin plats att vi skulle vara här idag. Äntligen. Och det var en Guds vilja. Grete, nu må du ge det. Det er noen som kan stoppe noe oppi. Altså, jeg er så glad for at ikke ordføreren har blitt spurt. Han har jagget fått åpnet nok nå. Han har åpnet både Miljøgata og den nye byggeren. Og jeg som var ordfører har ikke fått åpnet noe ting. Skal vi da få åpnet dette spektaklet? Det synes jeg var på sin plass. Da må vi finne fram. Og da har vi tenkt å åpne dobbelt. Altså, for alltid er det sånn at du klipper deg snor, eller så slår du med flaske. Og vi har faktisk tenkt å gjøre at... Grete! Begge! Er det ingen som kan få stoppa henne? Jeg døper deg til Esmeralda. Inger mot mange flasker for å skrive for deg, deg følge. Kom! Sånn, nå vi ferdig. Nå skal vi plante. Nå skal jeg vinne. Nei, vi ikke ferdig! Nå skal vi klippe snor, at du, det er ikke til å stole på det hele tatt. Harve, declare by. Hva det betyr da? Nei, ikke jeg vil si det. Åpnet. Da kan vi klappe! Og da får vi du ta... Ja, vi skal pante. Ja! Åpne for litt!